Hallo, hallo, og velkommen til Wild Boys. Jeg har da tenkt å endre på her, hva jeg skal si da? Jeg har tenkt heller å bytte om her, Minecraft-videoen min til norsk, og så blir det litt engelsk og litt norsk da. Så jeg skal da fortsette på dere episode 1 der dere er bad start, så skal jeg heller fortsette på dit vi hadde kommet oss. Som du ser her, så ja, må bare vente litt til å loade seg litt sånn. Må bare endre litt. Ja, sånn at jeg kan hit. Skal det slutte å legge sånn, ja. Ja, vi skulle lage oss et hus, var det jeg snakket om. Men et hus trenger da vindu, så det første vi gjør er å finne sand. Og wood, for vi må lage coal. Ja. Sånn. Her er det. Nei, forresten du, vi tar det på normal. Ok, de har allerede begynt å spåne, ser jeg. Enderman og zombie. Ikke så mange enda. Må kanskje lage oss et hus her en plass nå. Ok. Der du, vi tar forresten for hudder av dere. Kan ikke skade oss lall, dere kjæringa her. Die, mother bitch! Der ja, fekka som fortjent, ikke dem siden, ja, det er vatten her en plass, det er vatten her, sånn som dere var en spider, ok, ja. Det er spannende på. Må pynte litt rundt husene våre, så. Jeg tror vi går litt unna enn der enn der. Har vi noe wool? Ja, men vi må finne flere server, så vi kan lage en seng. Lava, det kan vi få bruk for litt senere, men for å lage sånn, hva heter det? Først må vi ha litt iron. Ok, men jeg tror vi bare skal fortsette vandringen vår. Der da, fant jeg litt mat. Ok, spider. Tenkte jeg hendte piggy. Ok, YOLO. YOLO! Det var mye her! Så jeg ser hvor mange jeg får opp. Ok,
komme, komme, komme. Yes. Nå som vi har fått tak i oss litt mat, så kan vi vel fortsette litt på vandringa. Vi må finne enda en cave fra mann som kall. Der, her har vi kall, vet du. Ok, da er jeg tilbake. Det stod at vi hadde noen tekniske avbrytelser, men her igjen nå. Her er kobler. Så, ja. Er det noe her da? Heller ikke noe. Må litt mer sand da. Åh, nice! Der er... Oi, så fin tre. Stort! Åh, det var faktisk ganske stort. Fikk litt lyst til å bo der, jeg. Nei, det var kanskje... Men det var bakom der, ja. Nei, vi tar og manner litt sand først her nå. Oi. Ei, karamba. Hva sier jeg sånn? Flaks at jeg hadde en litt av dette her. Vi skal lage, da. Ja, det var det, ja. Sånn. What you looking at? Du skal jo kanskje ha huset vårt her.
lage en kaktusfarm. Bare for artighets skyld. Om du herre blir epic da. Eller? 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 Jeg må bare lage noen ovner. Kan vi gjøre det her? Au! Okay, jeg tror vi begynner å bli litt ferdig her. Bare mens jeg tar det siste til å høre sannet her. For det er ikke hver gang vi finner noe sånn her, bare altså. Så mye jalla her, bare, vet du. Nå gidder jeg ikke å ta noe med sånn her dritt. Det er sikkert ferdig nå. Her er det. Her tror jeg ikke jeg må ta det. Ja. Villager. Æsj, hvor smart jeg kjenner dere under da. Yay! Jeg boostet meg selv. Epic. Kan edderkoppa svøm? Ok, tydeligvis. Kom igjen, kom igjen. Det var bare sand her. Kan det være lava? Kan det være lava? Kan det være lava? Jeg skal prøve å lure ned her nå. Kom da. Kom da, kom da, kom da. Det var ikke så lett, Lurdan. That's what she says. She said. Dette er vel kanskje. Ja, endelig. Tilbake til sivilisasjonen. Ganske late å være araber nå. Avla buen din! Ja, jeg gjorde jo det. Herlig. Fin sau, fin sau.
Fick en som förtjänt. Kommit in sig. Kom hit då. Det er egentlig å gå ned her. Men jeg er ikke sikker helt. Gjemmer meg. Blokkering! Jeg fører opp i dere. Nei, men det frister egentlig litt med å finne litt iron også. Det var noe veldig meget. Meget stram fissering, ja. Ok. Iron! Besett hvor mye edderkoppa det var. Nei! Parkour! Hjelp! La det være lys snart da. Jeg tror denne her er ferdig. Jeg har ikke... litt kold. Hva kan jeg gjøre da? Jeg hører det konstant, vet du. Jeg vet at den er etter meg! Stress, ass! Der var jeg redd. Unnskyld meg at gutta ikke kan være redd, men akkurat der var jeg litt redd. Hvor med arven fikk vi? 19 arven har vi til sammen. Ok, jeg må nesten være. Her, pigg, vær så god. Får jeg til å kaste ut her nå. Takk, din mother bitch. Sjekka, forever alone. Vi må begynne å slå oss ned her, vi nå. Ok,
Jeg skal bare gå litt tett, der jeg kanskje finner en liten flat plass. Det første jeg skal la en seng. Eller du, skal jeg gjøre det nå, kanskje? Før det blir mørkt. Nei, det er for sent. Eller du, er det? Kjøp meg. Hvordan det var igjen da? Det var vol nederst. Og så litt sånn her oppe. Nei! Nei! Vart for sent. Er du så slow? Kjøp meg, kjøp da, kjøp da, slask. Får det sånn for kjent. Mat. Eller du? Kanskje litt lyst til å... Ja, vi lager det inne i skogen der. Can't touch this. Ja, så er vi rett opp med en sånn stone wall. Perfekt! Komma, komma, komma. Her kan de stå midlertidlig. Tenkte jeg du? Du skal dit. Den veien. Ja, men... Jeg tror ikke det er nøtte, men... Det var en veldig fin plass, så jeg kan sette ut noen tøyene her. Støgge vuden her, kan jeg bare sette det siste opp her. Ja. Så må du huske på hva koordinatene er. X. X 1822. Y 64. Z 263. Sånn cirka. Ja. Ja, faen. Bare satt ut senga med her. Ok, nå kan vi ta noe av dette her. Vi må prøve å lukke dere varene der. Eller var og var, da. Sånn. Eller du, ta forresten og gjør det her. Den finner jeg kanskje minutter. Jeg
Jeg må bare hente siden der. Sid. Der. Ja, det gikk akkurat opp, det. Herlig. Jeg vet ikke noen kan gjøre med det da. Jeg vet ikke da. ja. Kanskje vi skal gå litt unna og mine. Nei, mine da, men... Så det faktisk ut som en pistol. Eller en sånn revolver. Der er liksom magasinet og håndtaket går ned der. Ja. Eller noe annet. Jeg skal stoppe videoen her, da. Så til neste gang så skal vi lage oss en farm og bygge ferdig huset vårt, som vi skal bygge der en plass, forhåpentligvis. Skiv litt der, skal ødelegge det fine jeg laget her. Så, ja. Sånn, tror jeg vi tar det. Sånn, ja. Til da, så... Tror jeg rett og slett bare skal gå og legge meg. Ok, veldig, det ser veldig normalt, naturlig ut, men... ja. Følg med, fortsett å følge med på kanalen min. Det vil komme en... Hva heter det da? Det vil komme en... jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. En giveaway. Bare kommenter under. Om du vil ha det. Og helst hvorfor du vil ha det. Så... Ja, skal ikke jeg gå alt for langt, men... takk for at dere så på oss, og subscribe, fortell vennene dine hva du så nettopp. ja. Så til da så ser jeg deg senere, vi snakkes helt sikkert senere. Ja, det var egentlig det jeg tenkte å si. Så takk for at dere så på, og så snakkes vi helt sikkert.